Hei! Dette en video til Aschehougs bok God i norsk, kapittel 3. Hjem, hjemme. Jeg går hjem. Jeg tar bussen hjem. Jeg kjører hjem. Jeg sykler hjem. Jeg skal hjem. Jeg kommer hjem. Jeg hjemme. Jeg lager mat hjemme. Jeg ser på TV hjemme. Jeg sitter hjemme. Jeg sover hjemme. Takk for at du så på. Ha det bra.